Klasse. Ja, den var kjapp. Å, det var noe rart. Full stopp. Det er ikke farlig, altså. Du kan godt bli med. Nei, dette var noe levende. Det var ikke bra. Hæ? Men så fin, da. Du, kan du ikke bevege litt på deg? Nå har han forstått at dette ikke var noe farlig. Men det er vel ikke så bra om den klyver rundt i plankestabelen. Nei, du kan sette den ut i gresset. Synes den her virker å være litt sent ute? Ja.